Velkommen til folkerettsundervisninga i JUS 2011. Mitt navn er Stian Øve Johansen, og jeg er førsteamanuensis ved Det juridiske fakultet og ansvarlig faglærer for folkerettsfaget. Og i denne videoen så skal jeg snakke litt om hva folkerett er for noe, og gi dere svaret på hvorfor dere skal studere dette faget. Og vi kan begynne med hva folkerett er for noe. Ja, hva er folkerett? Mange av dere vil kanskje ha hørt uttrykket før, eventuelt uttrykket internasjonal rett, for eksempel på TV eller på nettavisene. Man har kanskje hørt om at det er krig, eller har vært i hvert fall krig i Syria, og at det har vært stadige diskusjoner om bruk av kjemiske våpen, for eksempel, er i strid med folkeretten, eller om visse angrep utført av USA eller av Russland er folkerettsstridige, eller ulovlige eller lovlige. Folkeretten er jo da, regulerer jo tydeligvis denne type ting. Krig og fred, kan man si. Men det er ikke så lett å plukke opp fra media hva folkerett er for noe som juridisk fag. Men noen har forsøkt å definere det. Vi har noen eldre definisjoner her, tidlige definisjoner. Blant annet Lasse Oppenheim, kjent folkerettsprofessor som praktiserte i Storbritannia, sin definisjon fra 1908. International law is a law between states, which concerns states only and exclusively. Og tilsvarende definisjon om det nesten finner vi 40 år senere i boka til Frede Kasper innenfra 1948, hvor han skriver at folkeretten er den del av retten som regulerer rettsforholdene mellom stater i deres egenskap av sådanne. Så begge disse definisjonene snakker om stater som de eneste subjektene, rettssubjektene i folkeretten. Så det er altså orientert mot hvem som er rettssubjekter, disse definisjonene. Men som vi skal se på neste sett definisjoner her, så selv om de også er rettssubjektorienterte, så er de noe mer åpne. Dette er da mer moderne definisjoner med sikte på rettssubjektene. Vi har Torkel Opsahls definisjon fra 1995, hvor han skriver at folkeretten er de rettsregler som er bindende for statene i deres innbyrdes forhold, og bindende for FN og andre internasjonale rettssubjekter. Og så har vi Malcolm Shaw sin ganske så nye definisjon fra 2017. Folkeretten er law that operates outside and between states, international organizations and, in certain cases, individuals. Så her igjen ser vi at folkeretten er noe som regulerer forholdet mellom stater, men også internasjonale organisasjoner og i visse tilfeller individer. Altså enkeltpersoner som deg og meg. Disse definisjonene er jo mer treffende for hvordan folkeretten ser ut i dag. Jeg må jo si at Kastbergs definisjon fra 1948, allerede på det tidspunktet, så var det ganske gammeldags å snakke om at folkeretten bare gjaldt mellom stater. Det var i hvert fall helt klart allerede da at også internasjonale organisasjoner var regulert av folkeretten, og det var også, hvis man hadde så godt etter, klare eksempler på at også individers rettsstilling var direkte regulert i folkeretten allerede i mellomkrigstida på 20-tallet. Man kan også definere folkerett fra en litt annen angrepsvinkel ved å prøve å ikke ha så strengt fokus på rettssubjektene, som jo har hvor katalogen av rettssubjekter kanskje har utvidet seg litt over tid. Man kan jo gjøre som Fleischer og si at folkeretten er en viss gruppe regler som har internasjonal gyldighet. Folkeretten må da holdes separat fra andre grupper av regler, slik som norsk rett og dansk rett. Her er jo hele poenget i denne definisjonen at folkeretten er et rettssystem som gjelder uavhengig av andre rettssystemer, som for eksempel norsk rett og dansk rett. Men det som kjennetegner da folkeretten som rettssystem er at den regulerer forholdet mellom stater og andre internasjonale aktører, og også for så vidt individer. Det er ikke noe, du trenger ikke være mellomstatlig nødvendigvis, poenget er bare at det er et separat rettssystem, og flere rettssystem kan gjelde samtidig. Man kan både som individ både ha visse plikter, for eksempel under norsk rett og under folkeretten, samtidig. En annen måte å definere folkeretten på er å se på hvilke kilder er det som utgjør folkeretten, altså et rettskildeperspektiv. Og da kan man gå til den ganske autoritative lista av folkerettslige rettskilder vi finner i ICJ-statuten, artikkel 38. Disse
Denne ICJ-statutten skal dere gå nøye inn på i første forelesning, men nevner allerede nå at man kan lese ut fra den at folkeretten består av tre ting: traktater, sedvanerett og generelle rettsprinsipper. Så for å oppsummere et grovriss av hva folkeretten er, det er et internasjonalt rettssystem som i prinsippet er separat fra nasjonale rettssystemer. Så det er noe annet enn norsk rett, det heter folkerett, og både folkerett og norsk rett kan i prinsippet regulere et forhold samtidig. Men i praksis er det verdt å vite allerede nå, og dette skal vi lære mer om underveis i JUS 2111, så er det sånn at folkerettslige regler blir vist til og på en måte kopiert inn i nasjonal rett. Man har for eksempel bestemmelser om menneskerettigheter i grunnloven, som bygger så direkte på internasjonale menneskerettighetskonvensjoner at man kan si at det er en kopiering av disse konvensjonene. Og da følger også folkerettslig metode og folkerettslige dommer, for eksempel rettspraksis, med på lasset når man skal tolke de norske bestemmelsene. Andre ganger har man rett og slett bare bestemmelser i loven hvor man sier at traktat det og det gjelder som norsk lov. Man ser stor grad av den type kopiering, låning mellom rettssystemene. Men det er viktig å huske at det rører ikke ved prinsippet om at folkeretten og nasjonal rett er adskilte systemer. For det er jo nasjonal rett i det tilfellet her som bestemmer hvilke deler av folkeretten som også gjelder nasjonalt, og på hvilke betingelser. En annen ting vi bør også ta med oss når det gjelder oppsummeringen, når vi er på oppsummeringen her, er hva som er folkerettens primærkilder. Og jeg gjentar igjen, det er traktater, og det er sedvane, og det er generelle rettsprinsipper. Traktater minner om avtaler, og det er normalt inngått mellom stater, og noen ganger også internasjonale organisasjoner. Sedvane, det kjenner dere jo for så vidt fra første studieår, men sedvane dere møter i folkeretten er jo da staters praksis og opinion juris som etablerer den sedvanen. Og så har man da de generelle rettsprinsippene, som er mer allmenne rettslige prinsipper. Og disse kildene skal dere lære mer om i første forelesning. Men hvorfor skal vi studere folkerett? Hva er grunnen til at vi skal lære om disse internasjonale reglene som norske jusstudenter? Vel, en god grunn er jo at nordmenn, og dere vil jeg regne med også, reiser stadig mer utenlands, og utlendinger er stadig oftere i Norge, og med på lasset da følger det en del internasjonale reguleringer. For ikke å snakke om de internasjonale reglene som gjelder for å sørge for at fly kan krysse landegrensene og fly over andre land, og så videre. Men det er ikke bare de praktiske ordningene rundt reiser som er folkerettens domene. Folkeretten er også viktig økonomisk for Norge. Vi eksporterer olje, vi eksporterer masse fisk, vi importerer en god del varer, så import, eksport, transport, dette er viktige områder for folkeretten. Store økonomiske interesser knytter seg til hvordan disse reglene er utformet, for eksempel. Og internasjonal handel bredere sett handler jo mye, er jo stort sett bestemt gjennom folkerettslige regler. Men det er ikke bare økonomi og praktiske regulering av handel og transport folkeretten det gjelder. Folkeretten er også politisk viktig. Mange av verdens viktigste beslutningsorganer er etablert med hjemmel i folkeretten. Og her har vi et eksempel. FNs sikkerhetsråd, som dere kanskje har hørt om, og kanskje til og med sett videoklipp av på nyhetene. Der driver Norge nå en storstilt kampanje hvor man bruker mange millioner kroner for å smøre FNs medlemsland i håp om å få nok stemmer til å få en plass rundt dette flotte runde bordet, som Erna står og gliser foran på dette bildet. Og det er stor debatt om dette er for så vidt vel anvendte penger og hva Norge skal med medlemskapet, men uavhengig av den debatten så er det viktig som student av folkeretten som juridisk fag å se at dette er faktisk så politisk viktig at Norge er villig til å bruke titall som ikke par hundre millioner, hvis jeg husker riktig, for å komme med i dette rådet. Så det er da ikke bare noe superråd, selv om noen har tatt seg til å tro det. Videre så kan folkeretten være interessant for enkeltpersoner, fordi vi har internasjonale domstoler disse personene kan bruke, til og med mot sine egne medlemsstater. Den type domstoler er jo
relativt sett en ganske ny oppfinnelse. Det klassiske eksempelet ser vi her, den europeiske menneskerettsdomstolen, som en domstol som har jurisdiksjon over alle 47 medlemsland i Europarådet. Og her kan du for eksempel, hvis man mener seg at menneskerettighetene sine krenka, og man har gått gjennom det norske rettssystemet og ikke fått gehør for sitt menneskerettighetsargument, så kan man prøve å bringe det til Strasbourg. Og hvis Norge taper saken i Strasbourg, ja vel, da kan du få utmålt erstatning og antageligvis også få endret den nasjonale dommen i saken mot deg. Så folkeretten kan altså ha praktisk veldig konkret betydning for enkeltpersoner, for eksempel de som er tiltalt i en straffesak, eller de som har fått fratatt foreldreretten av barna sine i en barnevernssak. I tillegg så er jo folkeretten ofte til stede et eller annet sted i bakgrunnen i mange dagligdagse hendelser. Et nylig eksempel er at reglene om internasjonal postforsending, som jo egentlig ligger der og bestemmer spillereglene hver gang man for eksempel bestiller klær på Zalando, at de har vakt debatt. Så der har da Norge stilt seg på USAs side i en kamp om å prøve å få reformert disse internasjonale postreglene, og utfallet av den kampen er foreløpig ukjent. Så som vi har sett, så er folkeretten et både praktisk og viktig rettsfelt, som det er all grunn til å sette seg godt inn i som jusstudent, og som kan dukke opp på de mest utrolige saks- og rettsfelt i løpet av livet. Så å ha en grunnutdanning i folkerett, sånn som vi skal prøve å gi dere dette semesteret, det er svært fornuftig for en som skal bli god jurist.